Jeg har bare lyst til å si litt om lokking og disse fløyene. Våkne bok da. Mulig å få et pikk, men jeg hadde ikke. Klikkpatron, patron klikka. Nei, når du sa at jeg skulle skyte, så hadde den svære bjørka i veien, så da fikk jeg ikke skyte. Men slik jeg vridde meg, så lå jeg noe jævla godt vel. Så jeg tenkte, nå bare du kommer deg fram fra den bjørka, så skal du jo ikke få.